Turi Setermoen, en 44 år gammel dame som fant kjærleiken for 25 år siden og busette seg midt i dette klassiske boligfeltet på Skedsmokorset, en helt normal buplass for en familie på fem. Her bor de alle sammen under samme tak, akkurat som en skulle tro. Ja, Turi, der var lunsjen klar. Ja, lett lunsj. Og du har fått tre gutter av egen fri vilje. Ja, ja, det er av fri vilje. Blir det mye ringing og tasting for å holde styr på disse rakkerne? Jeg er veldig rask. Og det merker du på Facebook. Ja, hvor mange likes har mor di, unge mann? 40. 45 likes. På det der, Ja, som vi ser, når det er tasting og likes som holder familien ihop, er det godt med en kvikk telefon eller fem. Se der, ja. Nettkom.